Velkommen til Radio Sotra 104,5 og podcasten Andre Siden. I dag er jeg heldig å ha med meg Trygve Amundsen. Tusen takk for at du er her. Takk for at jeg fikk lov til å komme. Kjempehyggelig. Ja. Og du er da konsernsjef i Nummer 1 Fitness Norge, gründer for Nummer 1 Fitness og styremedlem i Virke. Sånn at vi har introdusert det riktig da. Det er riktig. Ja, den er god. Men hvordan var det da tilbake igjen i 2008 når du skulle begynne på dette eventyret og starte Nummer 1 Fitness? Det har vært en veldig spennende og hyggelig reise. Vi startet i Fyllingsdalen 8. august 2008, vårt første treningssenter. Og så har det ballet på seg, så nå er vi en av de større i Norge, med 36 treningssentre i Norge så langt, og 5 i utlandet. Mm. Men det begynte med det at man, meg, min kone, noen investorer, vi lever og ånder for trening. Synes det er kjempegøy, og ikke minst også at vi ser hvor viktig trening er for norske befolkning, rett og slett. Det er jo folkehelse i trening. Ja, absolutt. I hvert fall for meg, jeg blir grinete hvis jeg ikke får trent i løpet av uken. Men hva var visjonen her da, når du begynte? Altså, Norges triveligste, var det noe som var datt inn, eller var det... Det ligger det hele tiden, men det var ikke det vi gikk ut med i begynnelsen. I begynnelsen så ville vi starte treningssenter som vi skulle ha stor fokus på det med kundeservice. Og utgjøre en forskjell, ikke minst. Trening, men der vi faktisk har en stor betydning da, for andre menneskers liv, hjelpe dem med fysisk aktivitet. Som du sier, fysisk aktivitet er folkehelse. Det handler om fysisk og psykisk helse. Fra ganske tidlig av så var vi ganske store på livsstilsendringskurs, allerede når vi hadde det første senteret vårt. Det er overvektige mennesker som kommer til oss og trenger hjelp med å endre livsstilen sin. Og det gjorde noe med hele miljøet på senteret i Fyllingsdalen. Vi fikk mennesker som ikke så på treningssenteret som en utgangspunkt, et aktuelt sted for dem. Kanskje fryktet treningssenteret litt, kanskje. Så kom de til oss i en atmosfære som gjorde at de følte seg trygge. Så det er det unikt vi greide å skape den gangen. Så det måtte være trivelig og utgjøre forskjell. Det prøvde å få til på første senteret, og det var det som vært veien siden da. Når vi begynte å vokse, vi fikk 5 og 10 og 15 treningssentre, så hadde vi en samling med dagligledere, ledergruppen og ansatte hos oss, og for å fastsette hvem er Nummer 1 Fitness. Og da var det veldig kjekt å se at det som gikk igjen, det var det med trivelig. Så der ansatte var med på definert Nummer 1 Fitness. Vi skal være Norges triveligste treningssenter, rett og slett. Ja. Så kanskje ikke så fresh wow, men det er oss. Og det er ekte, det er ærlig. Det er det vi ønsker å måtte være da. Ja, for jeg opplevde jo det når jeg ble medlem på Nummer 1 Fitness, og jeg trent på mange av de andre. Det er kjekt å høre. Ja, men det var jo tilbake igjen i Fyllingsdal. Jeg bodde der, og da begynte vi å trene ekstremt mye. Men det var jo det fellesskapet. Mm. Og det var en sånn familiestemning. Mm. Og det er en sånn bevisst greie på, som går igjen på de fleste sentrene, da, synes jeg. Og jeg har jo vært heldig å være en del av Nummer 1 Fitness i senere tid. Mm. Og det er jo en familiestemning, og det er jo folk som har vært der i mange år, så det er jo trivelig. Mm. Ja. Ja, kjekt at du sier det. Og det er jo det vi ansatte kan gjøre noe med, da. Å få terskelen til å komme inn på treningssenteret lavest mulig. Det er ikke farlig å komme inn på treningssenteret i dag. Det er ikke kun de som ønsker å trene for kroppen, skjønnhetsidealer og så videre. Det er noe mer, handler om folkehelse. Ja, det er ikke bare Instagram-trening. Nei, det er ikke det. Det er ikke det. Men de er velkommen, de også. Ja. Og det er jo selvfølgelig, og de er jo veldig mye hyggeligere og ikke så skummel som de ser ut til gjerne på Instagram. Nei, det er absolutt ikke det. For trening gjør jo folk glad. Det er jo det min opplevelse, og det er sikkert folk som er triste på treningssenter også, men jeg har ikke truffet de enda da. så jeg synes jo alltid det er koselig å komme med på trening, og det er en sosial arena, og det kan vi komme litt tilbake inn til senere. Men har trening alltid vært en del av livet ditt? Det har det vært. Ifølge min mor så begynte min treningsiver
fra jeg var ett års alder enn med en hund da. Men jeg er født, født med hoftefeil, hoftedypleksi. Ok. Og det er at lårbeinet gikk ordentlig opp, opp i hofteskåren da. Så da fikk jeg sånn pute mellom beina. Jeg måtte ta på det i x antall måneder. Og da stod beina fra hverandre. For å bedre på den tilstanden, og så fikk vi feil pute, så konsekvens av det så ble jeg altså da gipset når jeg var ett år gammel fra brøstet og helt ned til under knærne, og gikk sånn i en del måneder, og da sa min mor at da krabbet jeg meg bortover og var ganske sterk i overkroppen og heiset meg opp overalt, så hun mente at da begynte Trygve å trene styrke på overkroppen. Så husker jeg da at det var 6-7 år på grunn av den feile behandlingen i ettårsalderen, så ble det en ytterligere hoftefeil, en deformering på lårbeinet, så jeg måtte inn og operere. Så de kuttet beinet tvers av, roterte noen grader, og så boltet og hamret. Men da måtte jeg lære å gå på nytt igjen. Og det husker jeg ganske godt i dag, at det med å lære å gå igjen, det synes jeg var kjempegøy. Altså i den fysioterapitimene, det var i stedet for å ligge i en seng. Så da begynte også det med treningsbiten. Jeg gleder meg til å ha trening, rett og slett. Når jeg lærte å gå, så måtte jeg lære å løpe. Så da bestemte jeg meg for at jeg skal være raskere enn de andre. Og det ble jeg også. Jeg var faktisk ganske rask når jeg var ung. Og det med å gå fra litt sånn fysisk krøpling, men i hvert fall nedsatt funksjon, til å trene opp, og så måtte bli den raskeste gjengen på fotballen, så var det en mestringsfølelse da. Så begynte å trene ganske tidlig, ja. Det er jo den mestringen, og det bygger jo karakter, det å møte motgang også. Absolutt. Det gjør det. Har du sett at du på en måte har det med deg? Du er jo en steier, du er jo en gründer, en bygger, og du vil konkurrere mot deg selv. Da. Det er jo på en måte det du gjør, selv om bieffekten med det blir jo at du blir god. Nå tror jeg vi aldri, alle mennesker er satt sammen sånn, at man setter oss mål, da, større eller mindre grad, og prøver å nå det. Så og på mitt kommende så er jeg litt, setter jeg målene, så skal jeg nå de målene. Så det, sånn har det vært fra tidlig barndommen. Ja, jeg synes det er fascinerende, og det er jo som et barn også, sant? Og så kunne ha den styrken i seg, og det er jo, jeg tror jo alle har en styrke i seg til å overvinne de motgangene som er i livet da. Mm. Og på andre siden der så er det mye bra. Mm. Så og du har jo fått lov til å gi det videre til andre da, med treningen, og du var personlig trener også i mange år. Hvordan er det? Det er jo tøff jobb egentlig, sant? Å få opp kundene og bygge tilliten og relasjoner og sånt, men det gir vel mye? Det er veldig, veldig mye. Og jeg har ikke hatt noen annen jobb. Altså jeg har jobbet i byggevarehandel i forbindelse med noen studier og så videre, i sommerjobber. Men utover det så begynte jeg i treningsbransjen i år 2000, og vært i treningsbransjen på den siden. Da var jeg en ung gutt, merket det med en gang at, vet du hva, her følger jeg meg hjemme. En ting er at vi elsker trening som selv, men rett og slett se at du har en stor betydning da, for andre mennesker. Det synes jeg er rørende og veldig, veldig kjekt, som gjør at en dag i dag også synes at treningssetterbransjen er et fantastisk sted å jobbe. Møte veldig mange mennesker, ansatte og kunder. Ja, og så blir du aldri utlært heller. Nei, absolutt ikke. For det er jo dynamisk, og det er jo levende, og det er jo utrolig gøy miljø, rett og slett. Og det at det er alltid en ny utfordring, kan alltid bli litt bedre, eller skjerpe litt på teknikken. Men synes du at jeg tenker jo på meg selv som, når jeg var mye skadet etter å spille fotball, og prøvde å spille fotball etter jeg var skadet og sånt. Men da så jeg at det gikk ikke lenger. Men så var jeg til muskelterapeut, og han hjalp med øvelser og sånn. Og det var jo en investering. Mm. Men jeg bruker mer penger på bilen enn på kroppen min. Mm. Så det er jo kanskje litt viktig også å bruke, det er jo folk til å hjelpe deg når du kommer inn på et treningssenter. Jeg tenker det er snart i januar og sånt. Så hvis man er helt, føler seg helt grønn da, så er det muligheter for å hjelpe, og det er jo det. Og jeg synes at folk må være mye flinkere til å vare på seg selv. Som du sier, mange bruker penger på materialistiske ting, på flott sofa, hus, bil, og så videre. Puster opp kjøkken, og ikke måte på hva man legger penger inn i da.
Men så er man kanskje litt for dårlig til å prioritere seg selv, sin egen fysisk og psykisk helse. Treningssenteret er ikke dyrt i dag. Personlig trenere mange som bruker, men også andre arenaer også, ikke sant, som er viktig for fysisk og psykisk helse. Det kan være en coach, annen type samtalepartner. Men finn det som er riktig for deg, da, aktiviteten som du trives med, og bruk litt penger på deg selv også. Det tror jeg på alt, eller flere skulle flere skulle ta seg råd til det. Jeg er helt enig, og jeg har jo drevet med coaching og møtt mennesker som har hatt mye fokus på det materialistiske. Mm. Og det behovet forsvant jo etter hvert som jeg jobbet innover. Mm. Og ble glad i seg selv og ga ting til seg selv. Da. Mm. For det, og da blir man bedre for andre også. Mm. Så, ja. Men du har tvilet ut her, men vi snakker oss litt rundt. Så. Men du har jo vært gründer nå, og du har holdt på, jeg var jo med på 10-årsjubileum, nå er det 12 år ja. Du har holdt på. Mm. Du har skapt en hel haug med arbeidsplasser, og du har fått mange sentre, og hvordan oppbevarer du sulten? Det er noe en ting, men ikke det en viss stolthet også over å få til disse tingene? Jo, visst er man stolt. Selv om det er et lagspill etter hvert, og med så mange som du har. Ja, vi er nesten 500 ansatte i dag, i større og mindre stillinger selvfølgelig. Da. Men det er veldig mange ansatte, og det skal være ærlig. Altså, vi er på en måte et ledeteam og eiere som fortsatt er aktive i dag. Men vi hadde ikke vært på nærheten av der vi er i dag uten ansatte våre. Så, altså, du må ansette folk som er flinkere enn deg selv. Altså, det er, og det føler på det vi har gjort hele veien. Og så må vi oppriktig bry oss om ansatte og den jobben de gjør. Så takk for ansatte som vi har gjort, og medeier og medledere, som har gjort at vi kunne hatt den veksten som det vi har hatt så langt. Da. Vi hadde ikke greid det alene. Ja, for det har jo gått fort i svingen også med å skape sentre og bygge nytt. Og hvordan er det på time management for deg? Hvordan klarer du å holde kalenderen åpen for å gi til deg selv også oppi det, når det går sånn i 100? Jeg skal være ærlig å si at det har vært ekstremt i tider. Det har det vært. Det er ikke sånn 8-4 jobb, men det var heller ikke valgt. Men det har vært en gøy reise. Og som jeg sier, at det var vesentlig tøffere for noen år tilbake. Da skulle man fortsatt gjøre alt sammen selv. Vi hadde mange treningssenter. Så da var jeg på balansen til hva man egentlig kunne takle og tåle. Nå er vi i en annen situasjon. Nå har vi veldig mange mennesker i organisasjonen vår. Vi har en driftorganisasjon. Og dyktige mennesker, ikke minst. Så det er mindre på meg i dag. Så selv om det er selvfølgelig fortsatt 100% jobb pluss, det skal være å si det. Ja, så ble jo en personlig reise og firmareisen da. Men jeg tenker jo ofte sånn, hvis jeg hadde vært i dine sko da, så tenker jeg, det er babyen min, og jeg har vært med og bygget dette. Og hvordan var det da når du ser at, ok, kanskje jeg må begynne å delegere litt utover, og ja, jeg må få inn litt folk til å avlaste og den biten. Ja, det er akkurat problemet med å gi danseråd til andre, for det her er babyen, ikke bare min baby, det er baby til veldig mange andre også. Vi har ansatt som har vært med siden 2008, like mye deres baby, og de, selv om ikke det er på eiesiden, som føler at de tenker det samme. De har vært med på å bygge Nummer Fitness opp, og føler oppriktig at Nummer Fitness er en del av de, og det er det selvfølgelig. Så det er den, det samspillet der mellom dyktige ansatte som gjør at vi er der i dag. Da. Ja, altså god kultur da. Ja, absolutt. Sånn, det er jo en raushet der, en raushet for hverandre oppi det også. Sånn, og så kunne jeg stole på deg og vi bygger dette sammen. Det, ja, jeg synes det var gøy å være en del av, og det er gøy fremdeles å trene. Ja, det synes jeg. Men du har jo gjort mye, hatt mye stort sosialt engasjement også. Du har gjort mye i Team Rynkeby, og du er med på mange, ja, mye arena for andre mennesker også. Har det alltid vært en del av deg, det sosiale engasjementet, altså for kreftsak og for, ja? Jo, og jeg skal ikke ta personlig kredit for det, men det er et engasjement vi har hatt på senteren vår, gjennom medeiere og andre ansatte også, at ikke vi
Vi ønsker å gjøre en forskjell på folk fysisk og psykisk helse, og det er mer enn bare trening, men å bruke treningsfasilitetene, møteplassen til å hjelpe andre mennesker i andre enden, det er noe vi selvfølgelig verdsetter mye, og vi har hatt en del samarbeidsprosjekter opp igjennom. Jeg husker det var noen år tilbake vi ble kontaktet av noen som drev vedledet i Butsjær Tjernobyl. Så da dro jeg og Trond Balestrand, en kollega med medeier, reiste ned dit, fordi det var veldig mye alkohol, altså alkoholen er billigere enn melk, rett og slett. Og så bor de også i et område der man egentlig ikke skal bo, som er egentlig definert som område der det er farlig måte å bli oppvokst og bo. Da. Men der prøvde å finne aktiviteter for å få folk vekk, eller barn, unge, vekk fra alkoholen. Så vi skulle bygge på et treningssenter for de. Så det var gammelt utstyr som ikke var godt nok for oss i Norge kommersielt, men mer enn godt nok for mosjonister og privatpersoner, ikke minst. Da. Så da reiste vi ned dit, bare se hvor tøft andre mennesker har det, rett og slett. Og i de områdene. Man skal ikke dyrke jordet der, for jorden er jo forurenset av Tjernobyl-ulykken. Alle dyrker jo mat der. Det er den eneste muligheten de har. Så det var ganske rørende. Vi besøkte barnehjemsbarn som også hadde det tøft, men de tok allikevel ganske bra vare på hverandre, da. Men den gleden i øynene deres når de fikk et treningsrom, da. De begynte med en gang å løfte, ikke sant? Det var en rørende reise, rett og slett. Det er sånn at man ser at man kan gjøre veldig lite for å bety veldig mye, da, for en del mennesker. Ja, for det er jo ikke de store tingene gjerne som... Det er jo, høydepunktene kommer jo, men det er jo de små tingene underveis, så det er jo... Trening er jo veldig universalt på den måten også, sant? Litt grann hver dag, så blir det veldig bra til slutt, sant? Du har jo også begynt å bevege deg inn på Huseklepp Arena, så jeg her. Ja. Hva er det? Enda et nytt prosjekt der, eller? Det er en fotballhall i Åsane. Ja. Ja, nei, det er litt som, man kan jo si at det er litt som på siden, men vet du hva, trening, det er bevegelse, det er helse, og fotball, det er gøy, det er min fritidssyssel også, men min sønn, han er 8 år, han er veldig flink og ivrig i fotball, så han går på et akademi der, så det har vært litt tøft for hallen i etableringsfasen, det har bare vært oppdriftet nå i snart 2 år. Og så har vi leitet etter å få et treningssenter også i det området, og så var det noen ledige lokaler vegg i vegg, så vi så på det at treningssenter, fotballhall, så her kan vi gjøre veldig mye gøy og moro for medlemmene våre, og ansatte ikke minst da. Så vi ser nå for oss både fotballcuper, i forbindelse med, vi har en bar der også faktisk som vi har laget, kan tenke deg bar, som for firmaer og sånt hvis de skal gjøre man trener til fotball og møtes i barn en måte etterpå, ansatte arrangementer, så når folk tenker trening da i Bergen, så uansett om fotballen er annet, så skal de tenke nummer en fitness. Men det er jo spennende, du sier at fotball er en litt sånn, det er der du kobler ut, og det er jo en stor lidenskap for deg. Det er nok det, ja. Men er det sånn deilig å koble av og bare forsvinne inn i fotball i en travel hverdag, og noe du kan dele med guttungen? Og det er jo absolutt det, og jeg er fotballtrener også for han oppe i Gneist. Jeg har vært hos det for min datter, som også spilte fotball, nå spiller hun håndball. Det er ikke så mye å bidra med, men vi er og ser på alle kampene hennes, så lenge det er så løy å gjøre. Så det er gøy å følge barna sine på aktiviteter, da. Så fotball og håndball, det betyr mye for oss. Og ikke minst så er vi jo Ihøga United-supporter da, vet du. Litt dårlig disse dager altså, men det er gøy å se på TV og ha noe man gleder seg frem til da. Har jo alltid noe å diskutere i hvert fall når det absolutt går, så jeg er United, jeg også, så dette, vi kan vel snakke mer om det hvis du kommer tilbake igjen en annen gang når det går bedre, det snur seg snart. Men så kom mars i år. Det har jo vært en tung tid for mange, og
også for treningssenterbransjen. Hvordan var dette å oppleve som en som sitter med 500 ansatte og mange treningssentere som betyr veldig mye for veldig mange mennesker? Vet du hva? I dag da, det er ikke mange bransjer som har blitt stengt ned i høysesong. Altså høysesong i treningsbransjen er fra januar til april, så vi ble stengt ned i begynnelsen av mars. Så vi ble stengt ned i høysesong, og så fikk vi lov til å åpne opp igjen i lavsesong, altså 15. juni. Og så blir vi stengt ned igjen når høysesongen på en måte skal begynne. Så at det har vært veldig tøff for treningsbransjen, helt klart. Men tilbake igjen i mars, så var jo det her noe nytt. Vi visste jo ikke helt hva korona eller covid-19 var, hva er dette for noe. Så vi alle tror jeg var innforstått med at her må vi alle sammen måtte bidra. Og det ble jo nedstenging, og jeg var helt enig i det valget der, når ting var uoversiktlig, og jeg synes myndighetene taklet det på en god måte. Og så gikk tiden, og så merker vi at andre bedrifter fikk åpne opp. Treningssenterene var en av få bransjer som ikke fikk lov til å åpne opp. Da begynte vi å reagere litt. Og vi mente selv at vi kunne være flink med å innføre smitteverntiltak, og kanskje bedre smitteverntiltak enn en del andre butikker og bedrifter. Så mente vi det at treningsbransjen er en viktig arena for folkehelsen. Det er noe helsedirektoratet også sier. Så litt i sammenligning med vanlige butikker, man kan gå og prøve klær, man kan ta på klærne, man kan ta på klesengere og så videre. Man kan ikke gå rundt og desinfisere alle klær og alt det man tar på i butikkene. Men det kan man i stor grad på treningssentrene. Vi vet kontaktflaten, vi vet håndtak hvor man tar henne, og vi har antibakdispensere rundt om overalt. I tillegg så har vi ansatte som går rundt og renhold hyppig i forhold til den bransjestandarden vi utarbeidet sammen med virketrening. Og vi mente også at vi... Var ikke den strengere enn folk, jo da. Ja, enn myndighetene satt inn egentlig? Og det var noe vi i bransjen ønsket selv også, for å ta en del av den håper jeg, dugnaden, eller for lov til å holde oppe. Så vi følte selv at... vi kunne gjøre så veldig mye bra og sette opp på at vi er en viktig aktør da, i folkehelseperspektiv, så mente vi at vi kunne åpne opp vi også. Så tok det jo veldig lang tid. Vi fikk altså ikke lov å åpne før 15. juni, lang tid etter andre bedrifter som fikk åpnet opp. Da. Men ok, da fikk vi jo åpnet opp i alle fall. Men i våres, som jeg pleier å si, altså, da synset man litt, da, men visste ikke treningssenteret versus andre butikker og sånn. Og så kommer vi altså nå i høst, og så har vi en rekke fakta på bordet. Vi trodde overhovedet ikke at de skulle bli stengt ned nå igjen. Til det så av Virke sine, eller Norges 7 største treningssenterkjeder i Norge, så har det vært altså 8 millioner besøk siden 15. juni. Og det er kun funnet ett forekomst av smitte på et senter på Østlandet, og det var mellom to kollegaer. Og så vet man i Norge så er det en del ukjente smitteveier og sånn også, men treningsbransjen har fått veldig mye skryt. Man kan altså ikke nå dokumentere at treningsbransjen har vært en del av den smittespredningen. Og når smittesporene står der og skal finne ut og kryssføre og så videre, så er man ganske sikker nå når man ikke finner noe som helst sammenheng i mot treningsbransjen, at treningsbransjen måtte ha vært kjempeflinke. Så har vi den fordelen også at man, de som går og trener på treningssenter, de er som regel friske. Altså alle vet at er man ikke helt i form, da trener man ikke, for da blir man dårligere. Så det ligger også i naturen til de som trener på treningssenter. Så smittevernstiltaket som bransjen har gjort har vært veldig bra. Men vi... Virke var jo i samtale med Folkeinstituttet nå med å gjøre ting ytterligere strengere, og det gikk på det med å begrense ytterligere antall personer i sal, gruppetreningstimene, ytterligere befolkning, altså medlemmer i generelt på hele senteret, munnbind ved inngangsparti og resepsjon til garderober, der man kan måtte oppleve trengsel, og en del andre tiltak da. Så vi var innstilt nå på å innføre. Nå valgte altså kommunen, Bergen kommune, Oslo kommune å stenge helt ned. Vi har Europe Active, en internasjonal organisasjon,
som har også gjort en undersøkelse nå nylig, som de går på 14 forskjellige land i Europa, og det land som har vesentlig større smittepress enn i Norge. Tettere befolkning og ja. Helt riktig, ikke sant? Og det av 62 millioner besøk i deres rapport, så der også kunne de finne ekstremt lav smittespredning, at treningssenter ikke var en del av smittespredningsarenaene. Så de gikk også pass langt og sier at treningssenter er en viktig aktør, hold det åpent, viktig aktør i folkehelseperspektiv, og ikke minst skal være med på å bekjempe sykdommer, livsstilssykdommer, som er alvorlig for de som eventuelt får covid-19. Så for å bekjempe covid-19, så anbefaler vi å ha åpent treningssenter. Men i Norge altså, så velger man altså da å stenge ned uten noe tallgrunnlag. Det altså et litt sånn synsing på at det et møteplass, men vi mener at vi har vært flinke til å holde 1-2 meter avstand. Vi har ansatt som følger dette her opp. Mm. Jeg har jo også vært heldig å jobbe i utelivsbransjen i mange år. Mm. Jeg var 9 år i utelivsbransjen som bartender og arrangementansvarlig, og det var kjempegøy, og jeg har fremdeles mange gode venner i utelivsbransjen. Mm. Og de har jo fått veldig mange strenge krav, men de har ikke blitt stengt ned. Og jeg skal ikke bli meg inn på den debatten der da. Jo, men det må jeg gjerne gjøre, sterke, for jeg... Ja, men altså, jeg har jo... de vil vel gjerne bli stengt ned, så de kan få en pakke. Jeg vet ikke etter hvert... Jeg har ikke helt innsikt på det, men jeg tenker sånn at... ikke det er veldig rart at du kan gå og ta deg en øl, men du kan ikke gå på trening. Det harmonerer ikke bra for de fleste jeg prater med. De som jeg snakker med lurer på hva er det som skjer her. Det er ikke rasjonelt. I Oslo så stengte man da ned nærmest alt. I Bergen så har jeg altså valgt å holde bare utseende åpent, dog under strenge restriksjoner. Jeg synes det er veldig synd på de også. Skjer. Ja, da, det er det jeg mener, at det er veldig omtanke for de, så det er ikke det at det er ikke noe for å snakke ned de, men det er bare prioritering. Sette konteksten mot opp mot hverandre, ja. Og når Bergen kommune appetil greier å begrunne avgjørelsen med psykisk helse, at det er viktig at arenaen der folk skal møtes i en tøff tid, så da må jeg riste på huet. For det er jo nettopp det vi er. Det er også helsedirektoratet har jo også gått god for treningsbransjen opp gjennom at vi er en viktig folkehelseaktør. Så den er skjønner jeg overhovedet ikke. Og vi pratet med så mange kunder. Nå er det på Sotredag, og Vestnytt hadde jo en fantastisk flott artikkel, synes vi da, for noen dager siden, og der de intervjuet 4 kunder, hvorav 3 av de var medlem hos oss. Hun ene het Berit, hun var 82 år gammel, og dårlig til beins, astma, og der hun forteller hvor viktig treningssenteret er for henne, for hennes fysiske form og den møteplassen. Vi hadde en flott sak i Askøy-Væringen. Det var en som heter Einar, 84 år. Han sa at håpen er med kortvarig nedstenging for trening. Når han er så gammel som det han er, som han sa, så betyr trening alt. Det er takkeværet trening hans på Askøy 3 ganger i uken, som han sier at det er grunnen til han kan bo alene hjemme i dag. Vi har også en kunde på et av senterene våre. Jeg trenger ikke si hvor, men han er tørrlagt alkoholiker, en voksen kar, tørrlagt i over 2 år. Og han, altså miljøet på senteret betydde alt for han. Møten med vennene og kompisene 3 ganger i uken, kjempeflink. Kom inn i helt gode vaner og var så tørrlagt altså i 2 år. Så ble stengt ned i mars, og nå dessverre så går det ikke så bra med han da. Så vi skal gjøre det vi kan for å få han måtte inn igjen. Men det er så mye her at, som, er sånn, som ikke man tenker over, og det her savner jeg myndighetene sine med en helhetlig tankegang. Altså på den ene siden, hva kan man gjøre for å begrense smittespredningen av covid-19 på en best mulig måte? Det er vi helt enige, ikke sant? Så det må vi måtte tenke på. Men også tenk på den andre siden, hva kan man, hvilke konsekvenser medfører den nedstengningen på andre helserelaterte problemstillinger også, der man psykisk helse og fysisk, med tanke på vondter, skader og så videre. Da. Kan man ikke her heller sørge for tilrettelegge arenaer
der vi greier å ivareta befolkningen på mye bedre måte enn det man gjør i stedet alt beburet måte innen man får ikke lov til å bevege seg. Så der er jeg ganske uenig, og jeg vet at treningsbransjen, de aller fleste aktørene i dag, de er flinke, vi tar smittevern på stort alvor. For og det som er frustrerende, det at jeg har delt disse historiene på Facebook, sosiale medier, og vi får bred støtte. Og så tror jeg at det er viktig med debatt, da. Og jeg har ingen problem med å være uenig, enig, ikke sant, med de jeg debatterer med, men det må være rom for debatt. Jeg får også tilbakemeldinger når jeg har vært kritisk til å stenge ned treningsbransjen, så jeg har fått tilbakemeldinger og kommentarer på at det ikke noe rart, du tenker på pengene dine. Hva er det du sier for noe? Altså, det handler ikke om det. Altså, det handler om at det er de medlemmene prater med hver eneste dag. Selvfølgelig er det kjipt økonomisk for selskapene våre, men vi tenker på ansatte. Det er tross alt jobben deres, men vi tenker så mye på medlemmer også, som vi vet at vi som er ekstremt frustrert, da vi igjen er en veldig viktig del av livet til medlemmene våre. Så det med å kunne ta en debatt i alle fall, prate ut om tingene og prøve å finne minnelige løsninger på hvordan skal vi sammen håndtere en pandemi på en best mulig måte, men samtidig opprettholde fysisk og psykisk helse. Det må være mulig til å ha flere tanker i hodet på en gang, og ikke minst ta debattene ut av at man slenger drit til hverandre. Nå er det en litt sånn koronapoliti ut der og går, der man skal være stygg med naboen hvis man er uenig. Så jeg liker ikke helt den utviklingen. Nei, jeg er veldig opptatt av det. Vi skal ikke skamme folk. Nei. Sant? Og det er jo blitt litt grann sånn noe studentene fikk det. Selv om de fleste studentene oppførte seg veldig, veldig bra. De prøvde å tilpasse seg. De var ute i parker og sånt. Så har de fått veldig mye kritikk. Sant? Det er unge mennesker, nye byer og sånt. Og de har fått kritikk. Sant? Og mye skamming. Og så var det dette her med de som valgte å reise til syden i forhold til anbefalingen og sånt. Jeg har ikke noen mening om akkurat den saken, men vi må kunne ha en konstruktiv samtale. Det synes jeg er veldig viktig. Og litt det du nevner om, det å ha to tanker i hodet, det tror jeg er veldig viktig. For det er litt sånn som jeg er redd for. Først og fremst så tenker jeg vi selvfølgelig skal ivareta risikogruppene, og hvordan de skal følges opp best mulig. Det er aller viktigste. Det tror jeg alle er enige om. Alle er enige om det. Så er det andre, barn, ungdom og unge voksne, da tenker jeg, som kan være sårbare ved isolasjon og de tingene som kommer ut ifra det, det vet vi. Vi vet enda ikke den menneskelige prisen her, ut ifra de tiltakene som har skjedd. Jeg er veldig glad for det at barnehager og skoler og sånt er åpent nå fremdeles, og håper jo breddeidretten kan komme i gang, for det er folkehelse. Vi er flokkdyr, vi er avhengige av hverandre, og det ser vi nå også, sant? Så dette jeg savner litt det aspektet, for at vi mennesker tilpasser oss. Det er jo det vi har gjort i alle år, og det er jo derfor vi har kommet så langt til evolusjonen vår, tenker jeg ofte. Og vi kan jo tilpasse oss til en ny hverdag der vi kan få alle med, da. Uten at det skal gå ut over de som har det verst og kan bli rammet ut av det. Og det, jeg opplever det samme som deg også med trening, sant? Altså, nå skal ikke jeg ser jo bare hvordan det påvirker meg å ikke kunne gå på trening. Sant? Jeg har de der, så sier hun samboeren min, så bort der nå, du er jo ikke tilbake igjen før 3,5-4 timer, da. Sant? Jeg trener jo ikke 3,5-4 timer, men det er jo en sosial arena for meg. Det er jo der jeg treffer kompisene mine, og vi tar oss en god økt, og så tar vi oss en kaffe etterpå og prater, og da tenker jeg på de som enslige, og ja, altså, ja, sant, med utenfor. En av fem boenheter, tror jeg leste, i Norge, det er altså folk som bor alene, og det er mange. Så de kan ikke sitte der, de trenger å møtes, de også. Det er lett for de som, altså de har familie som har kone, barn og noen unger, altså, men hva med de som sitter alene? Jeg leste i dag på TV2-nyhetene på nettet at Kirken SOS var veldig, nå slo de alarm for nordmenns psykisk helse i nå koronapandemien. Bare forrige uke så hadde de fått nærmere 600 telefoner inn som var selvmordsrelatert tematikk. Så de var veldig, veldig bekymret. Og det sier bare for meg at, vet du hva,
vi må nødt til å gjøre noe, vi må nødt til å ha flere tanker i hodet samtidig. Jo, vi skal bekjempe covid-19, være flinke, men nå går bekostning her, altså som ting som ja, altså fysisk og psykisk helse som vi tror ikke forstår helt konsekvensene av, altså. Nei, det er lettere å forebygge enn å reparere, tenker jeg. Og det å sette i gang den debatten nå, tror jeg er viktig, for det at vi kan få noen konsekvenser her på sikt som vi ikke vil ha. Ja, jeg er ikke noen ekspert på covid-19. Ikke jeg heller. Det er lite medisinsk bakgrunn her. Ja. Men jeg registrerer jo retorikken da, som myndighetene nå trekker fram. Og nå, igjen, jeg er forsiktig med hva jeg sier, for å forstå at myndighetene har veldig, veldig vanskelig jobb i dette her, og de prøver noen måte å stramme opp normen igjen til å ta det ansvaret. Og så er det valgt kanskje en retorikk som gjør at man skal skremme litt og forstå litt at dette her er alvorlig, blant annet det man tok fram Belgia, ikke sant, opp som eksempel nå, at hvis ikke vi i Norge gjør de tiltakene, så kan vi få de samme konsekvensene som av smitteøkning som i Belgia. Men så har altså han professoren i epidemiologi, Eivind Lund, som gikk ut i media, som sa at det vil ikke bli noen belgiske tilstander her i Norge, at det er helt umulig. Og det han sier da er at for i Norge så har vi lav befolkningstetthet, altså det bor altså 14 mennesker per kvadratkilometer i Norge, mens i Belgia er det 398. Altså de bor mye, mye, mye tettere. Altså vi har gode romslige boforhold i forhold til, altså til Belgia. Ja, i forhold til Belgia. Lite slum, vi har god grad offentlig helsevesen, nasjonale informasjonskanaler og så videre, så han sier at å bruke Belgia som et mål på hva som kan skje i Norge, slik helseminister Bent Høie gjorde, overser totalt de ulike rammetingelsene for virusspredning. Igjen, og så er ikke jeg, så det er bare en artikkel og sånn, ikke sant? Jeg kan ikke sitte der, men jeg registrerer i alle fall at det er en veldig ensformig retorikk som er ute og går, og jeg savner litt den faglige begrunnelsen. Hvorfor mener de at det kan bli sånn i Norge? For han viste noe, han har kommet med faglig begrunnelse som på meg virker forståelig. Men når Bent Høie kommer ut og sier, han sier bare sånn er det, hvis ikke så kan dette være realiteten, uten å begrunne det. Så den debatten, når det har gått så lang tid, vi har tross alt hatt pandemien nå i over et halvt år, så jeg tror det er viktig at man baserer tiltakene på fakta også. Og erfaringer som vi har nå, sant? Og vitenskap er jo ikke en konklusjon og så ferdig. Vitenskap er jo alltid i utvikling, og da er det viktig at vi får alle innspill, i hvert fall når fagfolk går ut og har meninger. Ja. At vi tør også ta den samtalen og den debatten. Vi er ikke illoyal mot regjering eller de føringene. Vi ønsker jo alle det samme, men jeg er jo litt opptatt av den samtalen, for at jeg ser det at når vi snakker sammen, så finner vi gode løsninger. Vi ønsker jo alltid det samme. Mm. Og hvis vi sitter og kjefter på hverandre i kommentarfeltene, så og skal ringe på naboen hvis det står fire biler på plassen her. Ja. Det blir litt voldsomt. Ja. Det kan føre til stor skade, da, tror jeg. Ja, det er jo disse her også. Men nå vet man såpass mye mer, og igjen, jeg jobber jo i treningsbransjen, ikke sant? Jeg prøver i hvert fall ikke bare å finne tanker som, eller synspunkter som kun gagner oss, men jeg prøver å være flink i hvert fall, for jeg forstår myndigheten har det veldig, veldig vanskelig, og det er de som må sette noen føringer her, selvfølgelig. Men i Dagens Næringsliv i går, lørdag, så kom altså lege og medisinprofessor Mette Kalanger, en stor artikkel i Dagens Næringsliv, at det var ingen grunn til å stenge treningssenteret, og hun refererte til at det der fordelene fysisk aktivitet inn på treningssenteret, det er såpass mange, og det er lite smitte. Så nei, vi må ta debatten i alle fall. Hvilken arena i treningsbransjen? Det er bare en arena, men veldig mange andre info. Kultur, underholdning og så videre over, ikke sant? Så lenge det er profesjonelle aktører som må være streng med sittevernstiltakene og sørge for avstand, så tror jeg hvis vi skal være flinke flere måneder til fremover nå, så må det være levelig.
Ja, det er jo, du ser jo kinoer og teater, og alle har jo hatt de konsekvensene, men de kan, har jo en del, de har jo muligheter for drift i hvert fall. Jeg har jo ofte tenkt på noe, jeg er jo litt ut av det blå igjen, jeg er ikke medisinsk, altså, men treningssenteret, kunne ikke de hatt sånne engangsprøver da? Sant, for medlemmene? Da kunne det jo vært folk, tester dere på? ja, test sånn, nå er jo det litt sånn, er de sikre eller er de ikke? Men det kunne jo vært en løsning, altså en mulighet, sant? Altså, vi må tørre også se litt videre på det da, også se etter muligheter, for dette er jo, det er jo alltid muligheter, og jeg er veldig opptatt av at vi kan tilpasse oss en ny hverdag. Det var jo litt sånn som vi snakket om, når du var liten gutt, så fikk du den skaden. Ja. Men du overvant jo de hindrene, hadde du sagt da, ok, nå kommer jeg til å bli skadet ut, og dette vil hindre meg i livet, sant? For nå har jeg hatt det kjipt, så har du ikke kommet videre. Sant? Men hvis du bestemmer deg da, ok, nå skal jeg gjøre noe med det. Og det er jo et menneske, men sammen også, så kan vi gjøre det, og så se på muligheter da. Høre litt, ok, ja, det hørtes interessant ut, det passer ikke, men vi kan tilpasse oss. Og det har jo på mange måter treningssenterbransjen gjort, og den betyr jo mye, for jeg ser jo engasjementet. Du har jo sikkert fått masse tilbakemeldinger nå fra andre kunder også, ikke bare de du nevnte, men det var høyvis som savner dette her. Folk sier, ja, men man kan trene ute, gå i skolen, ja, og så videre. Ja, jeg skulle spørre deg om i sted. Ja. Nei, det kan man absolutt, det håper man gjør, men det er ikke en konkurrent til treningssenteret det. Men det er så mange som trenger rehabilitering. Det er eldre, og, altså alle mulige aldre, som trenger møteplassen, som trenger rehabiliteringsprogrammene sine. Det er såpass mye, det er mer enn en kropp og utseende som vi pratet om tidligere. Så vi er en viktig arena for mange. Og det er også andre møteplasser også i tillegg. Det er viktig for meg, det er at alle tar inn over seg den alvor man er i, og gjør det best mulig måte for å forhindre smittespredning. Og her har vi tallene på treningsbransjen i alle fall. Gjentom, og i Norge har vært kjempeflinke, og Europa for øvrig også. Og savner litt den dialogen. De har ikke gått i det møtet med oss engang. Nå kaller kommunene inn, og skal inn i møte med flere kommuner nå denne uken her. Jeg hadde møte med Alvær kommune på fredagen. Men det kommer altså, jeg skal møte med Sotra i morgen, og Aske på onsdag, så nå tar kommunen initiativ til og dialog. Det setter veldig stor pris på, men det er etter at vi har stengt ned. Så jeg tror vi må prate med hverandre for å finne gode løsninger. Vi er avhengig av at befolkningen skal være sunn og friske. Det er noe vi alle ønsker å bidra med. Så er jeg en fotballmann da, ikke sant? Og nå ble landskampen avlyst i forrige uke og i helgen. Det var litt rart. Altså, jeg har ikke satt meg inn i den saken, men jeg synes det er litt rart at Norge velger en helt annen vei enn det UEFA sier. Altså, det er de andre, som eneste land i Europa, så det synes jeg er litt rart. De er jo i en boble, som jeg har forstått i hvert fall. Og her tenker jeg, ikke sant, for det må være likhet for loven, ikke sant, at man kan gjøre unntak for fotballspillere, for andre mennesker i samfunnet, for øvrige. Så man kan da velge å ta posisjon om at, vet du hva, her er det lovverket som måtte gjelder, og man ikke skulle, men kan man ikke i en pandemi tenke hvor viktig, nei, altså fotball er ikke viktig når vi handler liv og død, altså forhodet ikke, da er fotball helt irrelevant. Men når de har så strenge protokoller som det fotball, altså profesjonelle fotballlag og landslag har på en måte i dag, de blir altså testet flere ganger i uken. Nå føler jeg på en måte myndigheten sier at ja, selv om det var strengt, så bare likevel en positiv test viser at det ikke er bunnsolid nok. Men det jeg tenker er at, vet du hva, de bidrar med i forhindre smitte, for at, vet du hva, de tester seg, det jeg har forstått, nesten annen hver dag. Så de kan altså ta en smittespredning, eller potensiell smittespredning på en veldig tidlig tidspunkt og isolere mot vedkommende. Jeg tenker at når de tar en, så må de egentlig hylle det. Det var flott å vise at systemet fungerer. For man kan ikke gå i en pandemi, det er ingen fotballspillere rundt om i hele Norge. De er jo vanlige folk til å feide seg litt rundt omkring de også. Ja, bevegelsesfrihet innenfor de rammene i hvert fall som er nå. Og være med på lag da. Og det med, jeg bare ser, nei, fotball er ikke så viktig da, men jeg har også en sønn, som jeg nevnte til innledningsvis, på 8 år, som der fotball er, betyr ekstremt mye for han. Vi hadde altså en fotballcup forrige helg, som han avlyste, ikke sant, på grunn av man får ikke lov til å spille kampe mot hverandre, men får lov til å trene da. Og han var så lei seg, ikke sant. Men det prater vi om, og så går det selvfølgelig over. Og så gleder han seg til landskampene, ikke sant. Og så
blir det også måtte avlyst. Kjedelig for pappa, og enda kjedeligere for han. Jeg tenker bare at man, i stedet for å være paragrafryttere, når fotballen har vært så flinke som det de har, alle andre europeiske land gjennomfører dette her, så tenker jeg heller at det i en pandemi prøv å gjøre litt kjekt for visse, altså de som liker fotball og andre også, at det gjennomfører det som kan gjennomføres, for at man ser på TV, at det er litt lyspunkt da, i en tøff hverdag. Ja, du ser det for folk som liker film for eksempel, det kommer ikke ut nye filmer nå, sant? Nei. For dette, de holder det tilbake igjen, James Bond-filmen nå sist også, sånn. Det var jo sånn som vi snakket om, det de små tingene. Mm. Og kanskje det er lett å avfeie det, så fotball er ikke viktig, ikke sånn. Ja, men det er de små tingene, man, det er det, de høydepunktene. Glemmer man pandemien sånn. I de to timene, ikke sant, på TV-en, for det er jo overveldende hvor mye covid-19 tar, selvfølgelig. Det er på nyhetene hele tiden. Ja. Vi får hver eneste dag, vet du, smittespredning, tall og så videre. Og det viser en fotballkamp, noe som er så uviktig i utgangspunktet, men som er en stor del av veldig mange i Norge, får den avkoblingen. Jeg tror det er viktig for psykisk helse. Altså. Ja, jeg tror, og det går an, som vi snakket om, å ha flere tanker i hodet samtidig. Og det synes jeg, og apropos nyheter og sånt, jeg synes det blir for mye trykk. Altså. Jeg har måttet bare koble ut litt grann, altså. Jeg kan ikke følge med på alt, for dette. Jeg merket det i mars når jeg virkelig følte med, at jeg ble jo helt nervøs, sant? Altså, og du jobber jo med her også, ikke sant? Ja, jeg jobber med psykisk helse og de tingene som, og jeg vet hvor mye det påvirker. Tilbud ble stengt ned, og jeg mener jo at vi skulle strebet etter å holde ting åpent. Mm. Ikke alltid vi kan holde ting åpent, men det burde være det vi jobbet for. Hvordan kan vi tilpasse dette her for at vi har muligheter og for vi vet jo ikke om dette går over. Sant? Altså vi kan si nå jobber vi frem mot jul, jeg håper virkelig at den dugnaden virker. Men hvem skal si det at det ikke kommer tilbake igjen i februar? Altså vi må tilpasse en ny hverdag, og det er krevende. Men også stenge ned, jeg tenker på de dette kan jo kanskje du litt mer om enn meg da, men i mitt hode, jeg er ikke finansmann heller, ikke medisinbakgrunn, men jeg har jo mine tanker. Hva skjer hvis vi permitterer hele Norge nå, og bransjer går ned om og hjem? Samfunnsøkonomien. Hvordan blir det da når folk ikke kan betale lånene sine, når folk går opp på hverandre, ledighet? En liten sånn tankekors også, det er rekordtall på vinmonopolet. Det er et par varsellamper her for meg da, uten at jeg skal si det, jeg kan konkludere med noe, jeg har ikke forsket på det, eller noe er faglig å støtte meg på, men det er noen varsellamper her, så jeg tror vi kan i hvert fall snakke om. Hva tenker du, som har mange ansatte, og du ser folk gå ned i lønn, mange familier går igjen ned 30% i lønn, sant, eller over det? Jeg skal bare si at jobb, arbeidsplass er kanskje ikke fullt så viktig selvfølgelig, altså. Det er ikke så viktig å snakke om både helse og liv, da. Neida, det er vi enige om, altså, det er viktig, altså, vi er helt enige der, men jeg tenker det er noen menneskelige konsekvenser her, altså noen... Absolutt, og det, her igjen, at man har flere tanker i hodet samtidig. Altså, det er ikke gøy for meg som øverste sjef nummer fitness om å ty til masse permitteringer, men vi gjør det for at man skal ha en jobb til å komme tilbake igjen til, men nå rett før jul også, altså det er og så sier man det at man, hvis alle er flinke nå, så blir det en flott jul som vi kan feire jul sammen med alle mann, så vet jeg det at, vet du hva, det er mange ansatte hos oss som kanskje ikke får den jula de åpen, altså som de hadde tenkt på, ikke sant, på grunn av de er permittert, og må ta med de økonomiske konsekvensene det innbefatter, så det er kjempekjipt. Og det som også rent økonomisk helt detaljene rundt det, men man ble altså, man fikk 90% dekket av det såkalte unnværlige kostnader i mars, april og mai når det var stengt ned, men unnværlige kostnader, det var ikke lønn. Vi måtte bemanne opp kundesupportet vårt blant annet for å imøtekomme alle henvendelsene som med spørsmål og så videre som medlemmene våre hadde, og håndtere medlemskapet, pause, frys, oppsigelser og så videre. Så vi, i den perioden vi holdt nede, så tapte vi 29 millioner i omsetning
Og vi tappte 14 millioner. Det var vittige økonomiske konsekvenser, men vi landet på beinet, vi greier oss, og så blir det en ny runde igjen. Og det er kjempekritisk for oss, men for de mindre aktørene også, så er det enda verre. Og så greier som myndighetene den gangen her, runde nummer to, til å gi dårligere kompensasjonsordninger enn første runde. Nå måtte vi, og det er snakk om seiepining her, nå får vi dekket 70% av unnværlige kostnader. Dette går ikke, så dette må man gjøres med, og det vet også bransjeorganisasjonene jobber med i dag. For det kan ikke myndighetene være stilt seg bak, altså kan ikke fatte og begripe når vi... Nå kan prøve på treningsbransjen at vi igjen blir stoppet i høysesong, som jeg sa i sted, åpnet opp i lavsesong, da fikk vi utgiftene, men vesentlig dårligere inntekter. Og så kommer høysesongen der vi liksom vi håper, åh, endelig skal vi få lov til å komme opp igjen, og så blir vi stengt ned en gang til, og opp på time med vesentlig dårligere kompensasjonsordning. Så nei, altså jeg oppriktig bekymret for treningssenterbransjen og en del andre bransjer, og vi gikk jo byen i Bergen her sånn de dagene som var nå, forrige uke, og jeg så noen utesteder som allerede nå har lagt ned i årene, gikk opp mot Fløyen der og så på venstre side, det er jo nei, det legges jo ned, så vi trenger jo arbeidsplasser i dette landet. Det må jo gjøre det. Det er jo en utfordring altså vi hadde før også. Og hvem tør, hvilke gründere tør å spytte penger inn i nyåpninger, nyetableringer og så videre når situasjonen er som det er nå? Altså det kommer til å ta tid. Ja, jeg tenker reiselivsnæringen må jo omstille seg totalt, for den blir vel kanskje aldri den samme. Sant? Altså, nå er vi vant til Teams og jobber på den måten, og blir mindre arbeidsreiser og mindre middager på restauranter, og det er voldsomme konsekvenser her for flere bransjer, også treningsbransjen, og da er det viktig at vi ivaretar både firmaer og ansatte, sånn at de har en jobb å gå til. For det, konsekvensen er jo store her, sant? Til siden du har 500 ansatte, sant? Ja, det er mange mennesker. En liten oppfordring til alle lytterne her nå, da, det er ikke kjøp noe varer utenlandsk over nett og så videre. Altså, det man kan gjøre nå, besøk eller kjøp online ting da på de lokale butikken. Hvis man føler seg trygg, ikke er risikogruppen, gå nå på en restaurant. Jeg var forrige helg, så var meg og min kone, vi var på 1877, fantastisk restaurant nede i Bergen i sentrum. Jeg følte meg så trygg. De som serverte gikk med munnbind, vi gikk med munnbind, vi måtte på toalettet, med god avstand mellom bordene. Sprit var tilgjengelig for desinfisering. Så derfor jeg følte meg så trygg, og jeg hadde en fantastisk kveldsdate med min vakre kone. Det er viktig å ivareta kjærligheten også oppi det der. Så det er en oppfordring å komme med, at man bruker noe lokal næringsliv, støttig, ikke la pengene gå ut av Norges grenser i den tiden vi er i nå. Her har vi på Sotra, så er det støtt lokalt, det er en veldig stor kampanje også, så det vi må støtte opp om, jeg synes det trekker frem de spisekroken her nede på senteret som virkelig tilpasser seg, de har hjemmelevering og de er flinke i sosiale medier, og det viser jo det at vi må tilpasse, så det er jo treningssenterbransjen også, selv om vi ikke får gjort det på samme måten som før, så er det hjemmetrening, det er mange engasjerte instruktører som lager flotte videoer, og der man kan følge hjemmen ifra. Da kan du bare si at mange kunder i treningsbransjen, og takk og være de, så er vi mange treningssenter oppe og går i dag også, for de har kjøpt online trening og betalt vanlig pris for det, for et støtte for treningssenter, så og med det er konkurrenter også, og så videre. Det er helt irrelevant. Altså, vi trenger alle sammen. Så støtt næringslivet lokalt, ute på Sotra i Bergen. Det tror jeg... Det er veldig viktig. Så. Trygve, tiden vår er allerede av gårde. Vi kan kjøre det egentlig mye lenger. Jeg må si tusen takk for at du kom her i dag. Det var veldig hyggelig og veldig spennende å høre på deg. Ligger både, André. Kjempeprosjekt. Du er flink. Jeg gleder meg til å høre de andre episodene i podcasten også. Ja, og de finner du på YouTube-kanal Andre Siden Pod. Du kan følge podden på Instagram Andre Siden Pod, og like oss på Facebook på Andre Siden.
Minner også om konkurransen fra magasin Jøng, der du kan vinne gavekort på 500 kroner hvis du liker Instagram eller Facebook-siden våres. Og så er vi tilbake igjen neste uke. Tusen takk igjen, Trygve. Takk for oss.